there's storm outside. Roy! There's storm outside. Roy! Skal vi dra opp og besøke Frank, eller ikke Frank, men med Alf? Oi! Skal vi dra opp og besøke Alf? The storm outside. Well, hvis du hopper fra Vestlinge nå, så kan du styre deg ned til byen. Jeg er med. Hvis du hopper, hvis du gjør sånn, ja, og så hopper du på toppen av Vestlingen, ja, så glir du nedover, vet du. Guys, look at my new poncho. Very nice. So cool. Very cool. Furustad. Oktober 2018 var vi der da. Ja, det var første gang vi var der. Vi hittet det. Eller da vi gikk ut, This is a heart. I have not heart. It's a work take hospital to take this from me. I don't know. I think it's a bird. I don't know, I never see this before. And this from China to do that. Og oh, vi brukte den her også. Da-ra-ra-i, da-ra-i, da-ra-i, da-ra-ra-i. Scroll, one, two. Hva gjør tid? Hva skal du skru på stedet? Du må legge en sånn ting oppe der, da, så det kan bli litt høyere. Sånn. Du må legge en oppe en ting, så den blir litt hopp, og så bare skru det igjen. Ja, men skal ikke vi skal se først? Skjønner du hele mitt? Oh, really? Vi look fast. Eller, look first, not fast, but we look, we must push this little more, this way. Ser du fargen nå? Ja, den ja. Hva synes du da? Yes, very nice. Ja, men... Går det? Det gjør det. Litt høyt kanskje. Ja, vi må der, og så under der, vet du. Så kunne jeg bygge. This one is from the boxing sack. Ja, det går det, altså. Sånn, og så bare tar vi to. Yes. Ja, den var sånn. There's, see, yeah, here, can you look here? Yes. Behind, look behind here. Look behind there, it's a circle here. You see here? It's a circle there. Yeah, I know. You see, hang on I that. I know. Jeremy. Da må jeg ta av den, kanskje det går. Ja, det går. Det går veldig bra. Sånn, og da skal vi to vi gjøre med. Ja, jeg går igjen og lager middag. Ja, men var ikke det... Nei, kokker vi kvart over seks. Kom her nå, skal vi se litt rann her, gjøre med. Yes. We take
svane. Hvor er hammeren henne, Edvard? Vi trenger den nå. Nå skal døra spikres igjen. Quack, quack. Du, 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 du. Sånn, har du tygge med, Jeremy? Du kan ta inn i det hølet etterpå. Hæ? Yes. Look, same color. You can use this. Mm-hmm. Der borte, ja. Kan du ta tygme her, eller så kommer edderkoppene? Yes. Og så, yes. Og så bor den der, vet du. Da vi gjør det med, da skal vi hente borr og borrmaskin. Og så borrmaskin, og så skal jeg ha metersokk, og så skal jeg gjøre litt nøye da, og så ta et mål. Så vi får den i midten, eller så blir vi skrik og skrål og alt som er. Men jeg tenker mest på om vi gjør det riktig. Er det riktig plass? Yes. Men nå skal jeg spørre deg om en ting jeg gjør med. Yes. Som du kan få lov til å vurdere, og da går vi og så, da snakker vi om plass også. Plassen. Yes. Så ikke vi gjør noe gærlig, kan vi si. Om vi bruker den da. Hva? Den. Hva skal vi bruke den til da? Midten. Og så kjøttinget der, from there. Hva er det her for noe da? Vi må tape bildet! Ja. Kan jeg borre i det da? Nei, jeg skal til galleri. Galleri? Neste galleri. Gallery, mener du? You mean gallery? Yes, gallery! Yeah. Skal vi se. Here we have. I think we have. Here. Ok, da tar vi den. Åja. Oh, circus. Var det det jeg sa? Nei. Jeg husker ikke hva jeg sa, ja. I not remember what I'm saying. Yes. Og nå skal vi se der, 1,20, da blir det 50, 60. 60, ja. Da taler vi, det blir der, sånn. Vi tar litt. I will look, ja. Vi tar litt der. Så. Vet du hva? 60, det betyr sånn som de som driver med snekring og sånn. 60, det er altså bærebjelken der. Yes. 60, 60, 60. Yes, yes. So this one is very, very, very this very one very. Is very, very. This is your vaccine. This, yeah. And here, we kanskje den har for lite hull. This very, I think this very. Skal vi se hvordan jeg får den kjettingen. Det går vel det. Sånn. Og så må jeg bare prøve da. Og så tre den kjettingen over sånn. Jeg tar og ja. Der. Der. Yeah. No, der. And here. Yes, but this is too short. No, this is same size wheel ever. I think we take this. I think we take this. Så det spørsmål da. Om jeg får den inn der, eller om jeg må utvide den.
Det er så lite om å gjøre, vet du. Hadde jeg hatt hammeren? Hadde du hentet hammeren, Jeremy? Yes, I get the hammer. Every time is and you and me work very fast. You know? Is it not hammer? Yes. See? Oh, there you go. Well, they might hang on crooked, then, you know. Det var litt for lite. Vi kan jo begynne med den. Men han er for liten også. Vi har jo noe der oppe. Så tar du vekk en. Yes. And take two. Yes. Den der, og den gikk. Den går oppover. Det er også laget noe som vi gikk bort der, til bort sånn, så ut i den, og så sånn, og så ut her. En heile, er ikke sant? Sånn, sånn, og sånn, kanskje to skap. Now you hang this one there. Yes, but we must take... Look. You know? Tor med hammeren. Ab! Ah-ha-ha! Yes, but... What? What? You turn around there. No? Jeremy. You... Look in the eye and turn around. Finast der. Der. Finast der. Der. Eller der. I hold it, you look. Da må... Jaha, åpa. Neda. Opp igjen. Vi tar den der. Ok. Take it down. I'm gonna down, down. There's the hole, not up there. If there is up there. Then you have to put the hole there. Hey, speaker, quiet here. Det var et bilde som hang oppe der som satt i gulvet, og så tråkka jeg opp på... Det der, jeg vet ikke hva det var, men så virket det sånn at det var en sånn... Har du tryllet, Jeremy? What? Har du... Oh, yes. What? Har du skutt noen klippas? No, you can check if it's good or not. Okay. I think this is very good. You work very fast, Jeremy. Yes. What do you think? Yes, very good. Very good? Yes. Mm-hmm. Are you sure?